Barnatannletten skal fevne om upp til 18 år. Dette gjør man i Grannalanden og Kjølte Klaksvik, så fyrkjøsten i Tórshavnar Kommunu. Dette giver familien opp til 18 år en styrk og immuner. Jeg ser at Torsdag for tannlettene, og dette gjort om til familien og fortsatt. Et tilbud om helseskanning skal bjøres øtland i 40 år. Etter 40 år alltid øker svanket til trappa og øron. Dette gjør det gløms norra. Det er bedre fyrbyrge enn å leke, og gå boskap ved reisen. Oppvenning skal bjøres øtland og rakt av sjukhusgaven. Det vil ikke bare likanlium og salarium. Alt kjenner ut omkran og rakt av sjukhusgeia, og dette reker alle familiene. Det er ikke alt som er ivskått og strøyes ved myndleggene om tilbå og ratten til. Nå enda vi ikke få i røver. Vi skipar i oppvenning, kommer borgeren skjøter fyre seg, og kommer skjøter ut av arbeidsmarknaden etter. Dette er gode budskaper. Ja, gå. Kommunen skal være en visspillere og vente seg til borgeren, ikke øvd.